Mitt navn er Georg Brock. Jeg er tidligere administrativ leder her, og er her litt innimellom fortsatt. Det er en spesiell uke for oss, med det som har skjedd i det offentlige Norge, som er viktig for mange av oss. Derfor er det spesielt hyggelig å ønske dere velkommen der. Forsvant lyset mitt der, til da foredraget i dag, samtale som heter «Levde liv i skyggen av loven, fra omgjengelse imod naturen til moderne homoseksuelle». Og det er Halvor Moxnes som da skal lede samtalen, professor i teologi på Universitetet i Oslo, og en som har arbeidet med denne tematikken i nærmest hele livet. Og så er det Tone Hellesund og Hans-Viggo Kristiansen. Jeg gir ordet til Halvor, som vil introdusere dere andre. Vær så god. Takk, og jeg vil også si hjertelig velkommen til dere som er kommet hit. Det er jo et spennende og aktuelt tema som ble aktualisert nå på den 21. Hvor statsminister Støre uttrykte en beklagelse fra regjeringen, og dermed fra det norske samfunn, til at det hadde tatt så lang tid å oppheve denne loven, paragraf 213, i straffeloven. Og jeg skal lese hva den lød. «Finner der utuktig omgjengelse sted mellom personer av mannkjønn, straffes de der Herre har gjort seg skyldige, eller som medvirker dertil, med fengsel inntil ett år.» Nå var det ikke veldig mange som ble fengslet. Støre nevnte at det var 119 personer over en 50-årsperiode. Men effekten av det på homofile og lesbiske var jo veldig sterk, fordi at det sendte et signal om at dette ikke var en akseptabel måte å leve og vise kjærlighet på. Og det Støre da videre sa var jo nettopp dette at det hadde virket inn på hele samfunnet, også på folks holdninger. Og at det derfor var riktig å komme med denne beklagelsen. Og det er denne beklagelsen over hva som lå forut for 1972, som da er utgangspunktet for foredragene og samtalen vår i dag. Fordi at vi har jo hørt det som en overgang fra en sørgelig og undertrykkende situasjon til en befrielse og en bedre fremtid. Og det er litt denne modellen for å tenke historie på, som da Tone Hellesund og Hans-Viggo Kristiansen vil stille litt spørsmålstegn ved. Var det slik at alt var bare sørgelig og vanskelig før 1972? Og de har da forskning som har arbeidet akkurat med denne problemstillingen. Tone Hellesund har altså da skrevet om Peppermøenes historie. Dette Peppermøene var jo da ugifte kvinner. De er da en modell for hvordan ble kvinner, enslige kvinner, sett på. Hun skriver om kulturell konstituering av kjønn og organisering av enslighet, og har også utgitt boken «Kapitler fra singellivets historie». Dessuten har hun tatt initiativ til Skeivt arkiv, som altså da er den største dokumentasjonsbasen for skeives historie i Norge. Hans-Viggo Kristiansen er sosialantropolog ved Oslo MET og har sin doktoravhandling på studiet av eldre homofile menns historie, med en overskrift som «Kjærlighetskarusellen». Dette kan han selv forklare om. Men han har også utgitt en bok om disse menns historie,
masker og motstand. Diskret homoliv i Norge 1920 til 1970. Så da er vi inne i at vi skal utforske en historie som er lite kjent i offentligheten, og som fortjener å bli tatt fram som da en innledning til den historien som vi kjenner bedre, og som flere av dere også har vært med på å forme fra 72 og til i dag. Slik at dermed så får vi også en litt sånn samtale mellom generasjoner i disse foredragene og i samtalen. Så Tone, da gir jeg ordet til deg først. Det var han ikke. Nå er han på. Flott! For når vi ser på lovverket, så ser det da unektelig ganske trist ut. Kristian den femtes norske lov, der står det altså at omgjengelse som er mot naturen skal straffes med bål og brann. Altså ganske heftig straff. Men hva var nå omgjengelse mot naturen? Og det var ikke helt klart. Så når det kom en rettssak i 1844 mot en kvinne ved navn Simonette Vold, så kom dette her opp igjen. For hva er nå omgang mot naturen? Sånn, dette her stammer jo da fra Bibelen og så videre, og liksom hva er ulovlig sex? Og det kan jo være veldig mye som var ulovlig sex frem til 1842. Det kunne være sex med dyr, som absolutt var omgjengelse mot naturen, og som var det som det ble straffet mye av i Norge og de andre skandinaviske landene. Det kunne være onani, kunne det i teorien være, ikke mye straff på det, og det kunne være da sex mellom to av samme kjønn, og heller ingen ble henrettet på grunn av det i Norge, enda det var også dødsstraff for dette fram til 1842. Men når enken Simonette Vold ble anmeldt for å ha hatt sex med to av tjenestejentene sine, så ble dette en rettssak som gikk helt til Høyesterett, altså i 1844. Og i den rettssaken så diskuterte de inngående da hva omgjengelse mot naturen kunne være, og om to kvinner kunne bedrive dette. Rettspraksis handlet nok om at det omgjengelse mot naturen inkluderte penetrasjon og sedavgang. Og med disse Simonette Vold og hennes tjenestejenter så var ingen av de faktorene til stede, men man diskuterte likevel heftig om det kunne regnes som. De fikk alle tre straff, men dette var første og eneste gangen at lovverket ble brukt mot kvinner. Det var en ny rettssak litt senere på 1840-tallet, men de ble frikjent med argumentet da om at denne loven ikke gjaldt for kvinner. Og når loven som Halvor refererte til, paragraf 213 i den nye straffeloven av 1902, kom på plass, så står det her spesifikt at dette skal handle om to personer av mannskjønn. Og som Halvor også nevnte, et viktig tillegg her, påtale finner alene sted når det er påkrevet av allmenne hensyn. Og det er også noe av bakgrunnen for at det var såpass få saker som kom til retten, og såpass få som ble dømt, og i de sakene der det var noen som ble dømt, så var det ofte snakk om enten prostitusjon eller om stor aldersforskjell. Man var veldig redd for smitte av homoseksualitet i denne perioden, så hvis det var unge folk involvert, så var det lettere å bli dømt. Så dette her er litt av det, liksom, det lovbakgrunnen, og den ser jo da på mange måter mørk ut. Sant? Dødsstraff frem til 1842, det er heftige saker. Paragraf 213 også er heftige saker. Men så er det selvfølgelig også andre ting som skjer i kulturen som påvirker hvordan man tenker omkring samme kjønns sex og samme kjønns kjærlighet. Og noe av det som
skjer på slutten av 1800-tallet i opptakten til paragraf 213, det er at man begynner å tenke på sammekjønnsex på helt nye måter. Sammekjønnsex har vært forbudt helt tilbake igjen til Gulatingsloven i alle fall, men da har det blitt forstått som noe syndig og umoralsk og kriminelt, men ikke som noe som handler om en spesiell type mennesker. Men nå, sant, så det er på en måte handlingene, ikke det at det eksisterer en gruppe homoseksuelle. Men nå på slutten av 1800-tallet så oppstår det en ny vitenskap som er opptatt av å utforske den menneskelige seksualiteten og kategorisere. Og da begynner man å tenke på dette her på en ny måte. Så det er først nå på slutten av 1800-tallet at den homoseksuelle på en måte oppstår som en egen menneskeart. Homoseksuell blir selvfølgelig forstått som en abnormitet, en medfødt abnormitet som skiller homoseksuelle fundamentalt fra heteroseksuelle. Så både homoseksuelle ble oppfunnet på slutten av 1800-tallet, men det gjør jammen heteroseksuelle også, fordi at man begynner å tenke nytt omkring disse tingene. Og dette her var jo noe som først og fremst foregikk i medisinske og psykiatriske kretser, så det var jo veldig store deler av befolkningen som ikke visste noen ting om dette her. Men den gryende homobevegelsen som vokste fram i Berlin rundt 1900, altså veldig tidlig, for 120 år siden så var det en homobevegelse i Berlin, som denne boken blant annet skriver om, og de også tok til seg disse nye kategoriene, og for mange så føltes det også som noe som beskrev de selv. Ja, dette er noe vi kan bruke til å forstå oss selv gjennom, og dette er også noe vi kan bruke til å kreve politisk forbedring for denne gruppen. Så disse nye kategoriene kom på plass, og som vi vet, altså disse ekspertdiskursene, sant? Teologien, jussen og delvis da psykiatrien har vært fordømmende i stor grad i forhold til sammekjønnssex og sammekjønnssærlighet. Men så er det disse levde livene da, som Hans-Viggo Kristiansen og jeg har forsket en god del på. Og når vi ser på de levde livene, så ser vi jo at disse ekspertdiskursene ikke alltid er noe som folk forholder seg til i sitt dagligliv, i sitt nabolag, i sin bygd, i familien og så videre. Denne enken Simonette Wold som jeg nevnte, som historikeren Tonje Skjoldhammer har forsket på, hun hadde altså hatt sex med disse tjenestejentene i mer enn 30 år, i en liten bygd oppe på Helgelandskysten. Alle i bygden hadde visst om det, eksmannen fortalte om det, flere hadde spionert på dem, de hadde et språk for det de drev med, og det hadde vært flere sogneprester i den bygden som hadde forsøkt å tale Simonette til rette uten suksess. Så det var først når den aller siste den nye sognepresten kom på plass, at dette ble meldt inn til rettsvesenet, og dette ble en rettsak. Og det er klart at sånn kan vi jo tenke oss at det har vært mange sånne saker rundt omkring i norske bygder, som aldri har havnet i retten. Og dermed så vet vi så fryktelig lite om det. Fordi at det er i stor grad gjennom den type dokumenter at vi har dokumentasjon på det som foregikk. Folk var alt for lite flinke i gamle dager til å dokumentere sex- og kjærlighetslivene sine. Jeg håper at dere skriver dagbok, sånn at ettertiden kan vite nøyaktig hva som skjer i dag. De som jeg har forsket mest på, det er altså disse peppermøene som Halvor snakket om. Og det var altså disse nye kvinnene på slutten av 1800-tallet som for første gang fikk tilgang til utdanning og til yrkesliv. Middelklassekvinner, overklassekvinner som nå på en måte kunne skape seg en selvstendig stilling i samfunnet. Mange av de var også kvinnesakskvinner, sant? Dette her var helt i starten av kvinnesaksbevegelsen, og mange av de var aktive der. Mange av de ble leger, de ble sykepleiere, de ble lærerinner, de ble skolebestyrerinner, barnehjemsbestyrerinner. Sånn at dere skjønner typen. Og i disse kretsene så var det altså veldig mange par. Her ser dere eksempler på noen av de. Marie Høg og Bolette Berg fra Horten. Skipsrederparet fra Haugesund. Vi har kunstneren Ambrosia Tønnesen og hennes samboer. Vi har Louise Isaksen og hennes samboer. Louise Isaksen var Norges første kvinnelige kirurg. Og disse
i disse kretsene her så var dette å ha forhold til andre kvinner slett ikke uvanlig. Og kanskje det var lettere og mer hensiktsmessig for disse kvinner å ha forhold til andre kvinner, for hvis de giftet seg med en mann, så måtte de jo stort sett legge karrieren til side. Det å være hustru og mor var altoppslukende for mange i denne perioden. Det å inngå relasjoner til andre likesinnede kvinner, altså gjennom det kunne de også da styrke hverandre, hjelpe hverandre fram i en ganske fiendtlig verden. Det var ikke alle som med blide øyne på at kvinnene nå inntok verden. Hun jeg er aller mest opptatt av for tiden, det er Norges første kvinne som tok doktorgrad. Det er Agnes Mathilde Wergeland som sitter her i biblioteket i Laramie, Wyoming, der hun ble professor, sammen med sin siste samboer, Grace Hebbard. For Agnes Mathilde Wergeland, som kom fra Wergelandsfamilien, men hadde ingen penger, men som så forferdelig gjerne ville bli til noe. Så hun strevde og strevde for å komme seg ut i verden for å få seg en utdannelse, og klarte altså utrolig nok å få seg en doktorgrad i Zürich i 1890. Hun hadde flere relasjoner til kvinner underveis, også sånne pionerkvinner. Sant? Altså disse som på en måte var spydspissene i dette nye som kom for kvinner. Mange av de fant hverandre og ble da både støttende kjærlighetspartnere og støtte i dette yrkeslivet og samfunnslivet som de hev seg ut i. Agnes Mathilde Wergeland studerte i Tyskland, og der var hun forelsket i Tysklands første kvinnelige kirurg. Og så ble hun også sammen med Grace Hebbard, som var en stor, formidabel kvinnesaks- og akademisk pioner i Wyoming, langt ute i det ville Vesten. Sånn at disse parforholdene, i denne perioden her, så ble jo ikke denne type respektable kvinner forbundet med disse nye ideene om homoseksualitet som jeg snakket om. Sant? Så når seksologene i Berlin snakket om perversitet og abnormitet og en ny måte å forstå sammekjønnsseksualitet på, så var det på en måte en forståelse som gikk parallelt med disse romantiske vennskapene. Og ofte så er det jo sånn at man i kulturen ikke bare har én mulig måte å forstå noe på. Sant? Vi har ofte tilgang til ulike tolkningsrammer. Seksologien og den nye homoseksualiteten var én tolkningsramme. De romantiske vennskapene mellom kvinner, en annen tolkningsramme. Som levde parallelt lenge. Grunnen til at disse ikke ble forbundet med homoseksualiteten, det var jo for det første, for det, altså homoseksualitet, det var jo noe som foregikk i mørke smug og i lugubre miljøer andre steder. Ikke her, ikke på sykepleierskolen vår, ikke på lærerværelse på pikeskolen her hos oss. Sant? Det var noe som foregikk andre steder. Og så var det selvfølgelig også dette med kvinner og seksualitet. Sant? Kunne kvinner bedrive omgang mot naturen, lurte de på i 1844. Nei, hva er det egentlig? Altså, er det så farlig det kvinner gjør, og gjør de egentlig noe i det hele tatt? Sant? Har kvinner en selvstendig seksualitet, eller må den vekkes av en mann? Og er det bare det som gjøres med en mann som teller? Sant? Dere husker Bill Clinton? «I did not have sexual relations with that woman», sa han. Så hva er egentlig det å ha sexual relations? Så disse kvinnene var på en måte hevet over mistanken om at de var perverse individer. Og de kunne ha sine relasjoner med hverandre langt utover på 1900-tallet. Når vi kommer til mellomkrigstiden, da tenker jeg at både heteroseksualiteten og homoseksualiteten får et nytt tak på befolkningen. Da begynner man å tenke enda mer på disse spørsmålene, og disse nye teoriene og sånn, de sprer seg ut i befolkningen. Sant? Man har hørt om Sigmund Freud, og man har hørt om nevroser og frigiditet, og man begynner å høre om perversitet og så videre. Sånn at da på en måte sprer disse teoriene om homoseksualiteten seg mye bredere i befolkningen, og man kan begynne kanskje å mistenke noen av disse peppermøparene for om det er noe lugubert som foregår der. Sånn at disse til nå parallelle forståelsene
kanskje begynner homoseksualiteten så vidt å bli litt mer dominerende. Og vi har andre modeller også, men nå nevner jeg bare to av disse her viktige. Synder i sommersol, sant? Sigurd Hoel. Så det med heteroseksualiteten også blir på en måte løftet fram på en ny måte. Nå dere kan se for dere disse parene nede på Sørlandet, sant? Og de på en måte tenker sex og seksualitet og heteroseksualitet på en ny måte. Det heteroseksuelle paret blir på en måte løftet opp på en ny måte i kulturen, som gjør også at de som ikke inngår her, og Peppermøene inngikk jo ikke her uansett, sant? Sånn at jeg vil si at Peppermøene nå helt klart var skjeve, men de var kanskje minst like mye skjeve fordi at de sa nei til ekteskap og moderskap. Sant? De levde ikke et normalt kvinneliv, sant? Så de var sikkert frigide og nevrotiske og disse tingene her. Jeg vil si at de var minst like mye skjeve i denne perioden, på grunn av det, som på grunn av sine samme kjønnsrelasjoner. Sant? Og så kommer vi da inn i en periode der flere og flere vet om homoseksualitet. De vet på en måte om disse teoriene, at de eksisterer. Hans-Viggo vil snakke mer om dette her. Snakker vi da om en godartet taushet? Her ser vi Alfhild Hovdan, turistsjef i Oslo. Vi ser Arne Bang Hansen, sant, skuespiller. Vi ser Pauline Hall, komponist. Mange visste om noe om disse, uten at det ødela for livs- og yrkesmulighetene deres. Så jeg vil slutte med å tilbake igjen til dette første bildet her. Sant? Her har vi Selma Lagerlöf med en av sine en av sine kjærester, Sofie Elkan. Hun hadde to samtidig, for øvrig. Så i hennes periode var dette legitimt. Og så kommer altså Radcliffe Hall, som skrev Ensomhetens brønn, den store lesberomanen i 1928, og hun introduserer da denne nye homoseksuelle modellen, også for kvinner. Og når vi da kommer til 1980-tallet, så er på en måte denne homoseksuelle, denne lesbiske modellen, den er blitt nesten enerådende. Det er vanskelig i dag å leve sammen som to kvinner i en så tett relasjon uten at det skal bli tolket inn i en homoseksualitetsramme. Men dette er altså en historisk utvikling. Så tusen takk for meg, så kommer Hans-Viggo og fortsetter historien. Skal vi se. Nå er det et eller annet teknisk som jeg ikke vet om jeg kan hamle opp i. Ta den ut igjen, kanskje. Nei, det ser ikke ut som det går på. Jeg får i hvert fall ikke tid på. Den sender bildet til Det kan gå ut nå, altså hvis det er står helt stille på.
neste vil, kan du begynne å... Ja. Jeg kan begynne å si litt før vi kommer helt på plass med dette, men det er, som du har sagt, Hans-Viggo Kristiansen heter jeg, sosialantropolog, og jeg skal si litt om kanskje mannssiden av dette, på en måte, mens Tone har sagt mye om kvinnesiden. Og bakgrunnen for dette er jo det som Halvor nevnte i innledningen her, at jeg gjorde da feltarbeid blant menn som hadde sitt voksne liv på begge sider av 1972, som på en måte har levd livene på begge sider av opphevelsen av paragraf 213. Og har blant annet da spurt dem en del om hvordan det var å leve i den perioden før lovforbudet ble opphevet. Og det var blant annet i denne doktorgradsavhandlingen hvor jeg innhentet livsfortellingene til 23 menn som var født mellom 1918 og 1940. Så det var liksom den aldersgruppa. De fleste var 70-årene når jeg intervjuet dem. Og alt i alt så hadde jeg da kontakt med rundt 50 homofile og bifile menn. Og det jeg la litt mer vekt på når jeg skulle finne informanter til dette, det var at det skulle være folk som hadde levd et alminnelig liv. Ikke nødvendigvis bare aktivister på en måte, men jeg snakket med noen aktivister også, men også folk som hadde levd helt alminnelig skjeve liv i denne perioden. Og det ble da til denne avhandlingen Kjærlighetskarusellen, eldre homoseksuelle menns livsfortellinger. Og Kjærlighetskarusellen, som Halvor antydet, så er det titlen er jo hentet fra et pissoire som ligger i Stensparken, måte som var veldig mye brukt, på en måte som jeg skal komme litt tilbake til hvis det blir tid. Så særlig den andre delen i avhandlingen tar for seg dette livsrommet på en måte hvor sex og kjærlighet mellom menn kunne finne sted i den perioden. Var det som var spørsmålet, hva fantes av livsrom, hva fantes av muligheter, hva fantes av steder hvor man kunne ha, hvor menn kunne møte andre menn på en måte i denne perioden. Og i hvilken grad kunne erotikk og kjærlighet finne sted hjemme i nabolaget og på arbeidsplassen på ulike settinger. Også hva fantes av ulike erotiske oaser i Oslo. Det bruker et begrep som egentlig vel var fra Børge Andersen, en antropolog, som brukte dette med erotiske oaser. Eller erotiske frirom, tror jeg sier i avhandlingen. Og det var sånne ting som pissoarer, parker, offentlig bad, barer og barliv da, før 1970. En del av disse tingene som dette handler om. Og hvor det også sammenligner mye med dette materialet til en som heter Arne Nilsson fra Göteborg. Han har da snakket veldig mye om dette med seksuell grensetrafikk, altså hvordan mye av disse møtene som var på i disse frirommene, det var ikke bare mellom menn som definerte seg som homoseksuelle, men også mellom menn som definerte seg som homofile og andre menn, på en måte som hadde en mer diffus identitet kanskje, eller så på seg selv som heterofil, og mange var gift og den type ting da. Men dette var avhandlingen, og så senere så kom denne boka, Masker og motstand, diskret homoliv i Norge 1920-1970, hvor jeg gjorde da et nytt feltarbeid, og var tyngdepunktet da var i Innlandet. Jeg gjorde intervju med folk også i Innlandet, og også eldre heterofile, på en måte, som intervjuet om folk de hadde hørt om, og folk de kjente, og den type ting, og litt den type historie som Tone har vært innom, da, bare nærmere i tid. Og de to siste kapitlene der, de omhandler da oppstarten av en homofil bevegelse i Norge, fra 1950 og fremover, hvor jeg også bruker arkivkilder. Nylig så var jeg og snakket til historielærere på, en måte, på lokalene til fritt ord. Det var noe som heter historiemingling, og da var det noen som spurte hva ligger i titlen? Masker og motstand, hva betyr den titlen på en måte, egentlig? Og da ble jeg litt sånn svar skyldig, eller jeg hadde i hvert fall ikke noe sånn svar med en gang. Da. Men jeg tror at mye av det som ligger i den er at også i en periode hvor de aller fleste skjeve maskerte seg og levde diskret liv, så fantes det massevis av motstand da, mot undertrykkende forestillinger og normer. Det er det som jeg har ønsket å få fram, på en måte, all den type motstand som fant sted, da, på en måte, også i den tiden hvor folk var såkalt maskerte, da, eller skjulte seg, eller diskret. Og den ene tingen er dette her med ulike former for hverdagsmotstand. En historiker som heter Mark Stein, en amerikansk historiker, skriver da om everyday acts of resistance, at det er en type motstandshandling, altså hverdagsmotstand. Som han da skiller fra litt den organiserte motstanden som homobevegelsen har stått for. Da.
Men blant annet, da, det, som jeg skriver en del om, så var det en veldig blomstrende muntlig fortellingstradisjon blant disse mennene som besøkte pissoarer og parker og den type steder. Som både gikk på navnene på stedene, dette med kjærlighetskarusellen er en ting, men også fortellinger da, om seksuelle erobringer, humoristiske kallenavn på en måte. Jeg nevnte kjærlighetskarusellen, kolonialen. Kolonialen var jo dette ene pissoaret som lå på, det kjennes sikkert igjen bildet, på Kirkeristen, ja. Som også var et veldig kjent sted. Og dette bildet her, det fikk jeg faktisk av en av de som var deltaker i prosjektet. På en måte, og han ga det til meg i samband med en bursdag, og da sa han at på 50-tallet så skulle alle homser i Oslo ha et bilde av kolonialen på veggen. Så det var en type sånn diskret bilde, hva skal vi si, sånn signal da, man kunne ha hjemme på stueveggen. Da. Allé-kjelleren, det var et underjordisk toalett som lå i Bygdø Allé, på en måte på toppen av Bygdø Allé der. Så liksom den type humor, fortellinger og den type ting, jeg tror det også var en veldig viktig del av det som jeg kan se på som på motstandshandlinger på en måte i denne, eller motstands, hverdagsmotstand da, i denne tiden. Også jeg nevner jeg kom-inn-fortellinger, og det er jo, det er også en, det er vel Benny Henriksson som jeg tror brukte dette begrepet først, en svensk forsker, som snakket om at det som var viktig for unge menn på en måte på 1950-tallet og sånn, så var det var ikke det å komme ut, men det var det å komme inn. Det var det å få kontakter, på en måte å komme inn i en krets. Så derimot Max snakket om at han kom inn i en krets, på en måte gjennom å kontakte på pissoarer, og så kom han da inn i en vennskapskrets. Og den type fortellinger var veldig sentrale da, på og også homofile menn som åpnet hjemmene sine for andre. Og det er beskrevet i boka, eller denne historien om Finn C. Jansen og hans salong da, på slutten av 1940-tallet, som var en liten og elegant innredet leilighet på Frogner, hvor han da tok imot folk, og folk kunne være der. Og dette er da en av informantene, som jeg har kalt Henry, som var veldig mye der, og han var i slutten av 10-årene og begynnelsen av 20-årene. Og han fortalte for det om Jansen at han var designer og inviterte folk hjem. Eller du kunne bare gå dit og komme inn. Og der var det amerikanske soldater. Den hadde liksom åpent hus, vil man vel si i dag, og inviterte folk. Og det var oppfordringen om at du kunne ta med, eller invitere disse flåtebesøkene hjem, vet du. Så han skulle få besøk, og hvis du traff en gass der som du likte, så bare gå inn på soverommet, bare gå inn på soverommet. Så sånn, den type, hva skal vi si, sånn gjestfrihet, eller den type hjelp og bidrag på en måte å bruke, la andre bruke leiligheten sin, det er også en kallet hverdagsmotstand da, som jeg har prøvd å dokumentere. Så det er det som Tone var inn på, dette den gode synliggjør, også den godartete tausheten til mange av dem som omga homofile og lesbiske enkeltpersoner og par, og det synes jeg også har vært en veldig viktig ting som kanskje har vært litt oversett tidligere. Og en av disse som jeg intervjuet, Alfred, på en måte, som var født i 1924, hadde en kjæreste, Carl, som han var sammen med i over 40 år, fortalte da om når de var unge, så bodde Carl på hybel. Og det var aldri noe problem at han kom, på en måte, at Alfred kom og besøkte Carl på hybelen. Og Alfred forteller da om denne hybelvertinnen. At der var jeg veldig meget, og hun syntes at det var veldig helt ålreit at jeg overnattet der. Så hun var inneforstått med at Carl var som han var, og hun skjønte jo at jeg var som jeg var. Så dette var den type, som jeg tenker er et eksempel på sånn type godartet taushet, at det ble ikke snakket så mye om det, og det ble ikke omtalt så mye, men det var en slags aksept i det, og man ble beskyttet gjennom taushet. Og så den andre tingen som jeg tenker er veldig viktig, og som jeg beskriver særlig i de to siste kapitlene, er jo dette med det som jeg har kalt maskert systematisk organisasjonsoppbygging. Og nå så jeg at Vigdis Bunkholt var her i dag, som var en av de som var med på dette, på en måte på 1950-tallet og 1960-tallet. Men oppstarten av forbundet av 1948 i 1950. Og som var en, som omtaler i boka, da, som en diskret motstandskamp. Og som jeg tenker er viktig å løfte fram, i dag og få synliggjort av den organiseringen og på en måte den betydningen den hadde for det som skjedde senere.
Og det mener jeg har forblitt veldig mye skyggeland helt til i dag. Og dels på grunn av at den ikke hadde noen offentlig talsperson på 1950-1960-tallet. Det var man, også på grunn av lovforbudet og på grunn av frykt for at felle organisasjonen skulle bli forbudt, så brukte man andre talsmenn, advokater og den type ting som var talsmenn for Benuta. Da. Men de førte en veldig mangeårig og veldig intens kamp mot lovforbudet i paragraf 213, også mot lovforslag som ville innebære ytterligere kriminalisering, som kom blant annet i 1953 og 54. Dette er blant annet veldig, også veldig godt beskrevet i denne artikken som var i Klassekampen måtte om dette for ikke så lenge siden. Hvordan den betydningen av den kampen som skjedde på 50-tallet. Og den er på mange måter overskygget og devaluert av de nye generasjonene av homoaktivister som kom på 1970- og 1980-tallet. Og blant annet da, i bøker som fra undertrykkelse til opprør, og også denne homofile myter og virkelighet. Begge disse bøkene så er det nok så negativ omtale egentlig av denne tidlige perioden. Eller i hvert fall en tendens da, til å bagatellisere litt det som skjedde på 1950-tallet og tidlig 60-tall. Så det som jeg skal konkludere med, jeg skal bare se at jeg ikke bruker for mye tida. Så tenker jeg at vi trenger en mer nyansert og mangefasettert fortelling om skeiv historie. At det er noe av det som jeg har engasjert meg med, og mange andre, og som jeg tenker er viktig i dag, da, å få en fortelling som er mer nyansert og mangefasettert. Og det som Halvor var inne på, er jo denne homofile frigjøringsfortellingen, den fortellingen som gjør et veldig skarpt skille mellom før og nå. Og som på en måte sier at enten før og etter Stonewall-opprøret i New York i 1969, eller før eller etter opphevelsen av 213. At man skal sette veldig skarpe tidsskiller på en måte mellom før og etter. Og også at den blir en slags sånn forstørret komme ut-fortelling. At det er en fortelling om en bevegelse fra mørket ut til lyset. Og hvor det er veldig vanskelig å se at noe av det som var måte, i den førperioden, at det kunne vært noe godt eller positivt der, måte, eller noe form for motstand der. Og det minner jo også veldig om denne framskrittsfortellingen i norsk politisk retorikk, som Åsmund Borgen Gjerde blant annet har skrevet om. Da, på. Men i hvert fall denne beretningen, på måte, det er en beretning om hvordan en undertrykt og usynlig minoritet levde i isolasjon og fortvilelse på 1940-1950-tallet, og først gjennom den homofile frigjøringskampen fra slutten av 1960-tallet og fremover fikk mulighet til å leve fullverdige liv. Så jeg mener at den har på mange måter festet seg da, og blokkerer litt den forståelsen som vi har av den skjeve fortiden. Er det mye av tid har jeg ennå? Alvor er det på det. Gjør deg ferdig, du. I hvert fall det som jeg bare tatt med bare for å vise her. Akkurat nå, helt nylig, fikk jeg en henvendelse fra et norsk dagsavis, måtte jeg skal ikke si hvilken, måtte nå i februar 2022, om jeg kunne hjelpe dem å finne informanter på måte, til noe de skulle skrive, da. Og da sendte de denne mailen her, da, at akkurat nå jobber vi med en større sak om straffelovens paragraf 213. Vi vil belyse hvordan det var å leve i frykt den gangen homofil sex var forbudt, og ønsker å komme i kontakt med homofile som kjente forbudet på kroppen. Det er forstått ikke noe galt i den formuleringen, men den er veldig, tenker jeg, veldig styrende. De skal ha noen som levde i frykt. De vet allerede hva de skal ha, på en måte, og hva som er fortellingen. Så det er bare, de skal bare ha den fylt ut med noen stemmer, på en måte. Og det samme også når jeg tidligere en gang skulle ha tak i informanter til dette prosjektet på Innlandet, så sendte vi henvendelse til Ukeblad, da, for om de kunne ha en liten reportasje om dette. Og da svarte de sånn, hei, takk for mail, for at dette skulle kunne bli en historie i Ukebladet, så ville vi trenge en dame som har levd et langt liv og skulle fortelle noe fra tiden da homser og lesber snek seg rundt i mørket. Det bør helst være en dame som bor på landet og som har funnet seg til rette sammen med kjæresten. Siden våre saker gjerne har en positiv grunntone, hvor folk gjerne har vært gjennom motgang og vanskeligheter for så å komme styrket ut av vanskelighetene, så trenger vi et par som har noe positivt å formidle. Så det var på en måte pakken jeg måtte levere hvis de skulle kunne være interessert i noen av dette. Men poenget mitt da, det er at dette er blitt en veldig sånn hardprogrammert historie. Frigjøringsfortellingen har satt seg på en måte veldig i
og blitt en folkeforståelse, på en måte, og at vi trenger flere fortellinger, tenker jeg. Vi trenger flere fortellinger, på en måte, og blant annet da, om hjemmeliv og samliv som ble stilt inn og godtatt. Da, dette prosjektet som Tone Hellesund måtte leder i Bergen er jo nettopp det handler om å få fram måtte, hjemmeliv og hvordan, hvordan det ble sett på i fortiden, da, på måte, hvordan folk levde sine liv. Da. Skjevliv i bygdesamfunn, på måte, de første aktivistene har jeg allerede nevnt, måte, hvordan de skrev motstandskamp foregikk i praksis. Da. Ikke-skjeve hjelpere, på måte, støttespillere, som I.B. Hjort, på måte, Inga Nissen, alle disse folkene som har vært der, på måte, men som kanskje ikke har blitt så mye omtalt. Reiser og kontakter på tvers av landegrenser. Interne spenninger på måte, i de skjeve miljøene, og særlig kanskje knyttet til dette med kjønnsuttrykk og den type ting som har vært tidligere. Og mye, mye mer. Da. Mange av disse tingene jeg tenker at man trenger å mangfoldiggjøre, rett og slett, og utvide perspektivet litt i skjeve historieskriving. Da. Og nå sier jeg ikke at det ikke blir gjort. Det skjer veldig mye på området, på veldig mange områder, men at det i hvert fall er en prosess som jeg håper det vil bli mer av fremover. Da. Takk for meg. Ja, tusen takk. Da har vi fått fine bilder og innblikk i en historie som de fleste av oss ikke kjenner mye til. Så tror du viste hele dette bildegalleriet av kvinner. Hvordan fant du frem til dem? Altså, hvordan arbeider man med å finne en skjult historie? Altså, ja, for disse peppermøy-historiene, de var jo ikke nødvendigvis helt skjult, fordi at man kunne, altså, det var ikke noe problematisk med disse peppermøy-parene, så man kunne skrive om det. Så man har skrevet litt i kvinnesaktidsskriftene fra perioden, ukebladene, det er litt sånn hjemme hos reportasjer, for eksempel hos Kristine Munch og Louise Isaksen, som bygde seg hus oppe på i Holmenkollåsen, og som levde sammen med sin husholderske da, i 40 år, dette trekløver. Så du har litt sånne ting. Du har noen litt sånn biografiske anløp. Om min elskede Agnes Mathilde Wergeland, så ble det skrevet, hun siste samboeren fikk skrevet en biografi om henne rett etter at hun døde. Og noen, det finnes også to dagbøker for foreløpig, jeg tror det finnes flere, det finnes noen i museumssamlinger rundt omkring, men på Nasjonalbiblioteket så finnes det både dagbøken etter Petronelle Nilsen og etter Lagerta Brock, som begge skrev dagbøker om sine forelskelser i andre kvinner. Så siden dette på en måte var noe helt annet enn homoseksualiteten, så finnes det noen spor etter det, men selvfølgelig, man skulle ønske seg enda grundigere spor, men det finnes spor. Men det betyr vel også da noe med at det var en kulturell kontekst hvor ikke alt blir seksualisert på samme måte, slik at det er noe med at forskere som kommer med seksualiserte blikk, de vil ikke se det så godt. Nei, og det merker jeg jo litt også at jeg får veldig mye sånn, altså folk vil ha veldig mye beviser for akkurat hvilken type sex og hvor mye sex de hadde, men det er klart at det er det jo sjelden at man blir avkrevd i noen relasjoner. Hvis folk er gift, så blir på en måte det bare, altså, det er ingen som da spør etter bevisene for hvor mye og hvilken type sex de hadde i dette ekteskapet. Sånn at jeg mener at mange av disse peppermøy-parene helt opplagt var kjærlighetsforhold, men som mange ikke har klart å se som kjærlighetsforhold, fordi at de ikke har hatt disse bevisene, eller de har ikke hatt denne ekteskapsrammen, og så videre. Men så kan det vel også da tenkes at forhold var av betydning, selv om de ikke var definert som kjærlighetsforhold. Altså at det er noe med selve kulturen, som for eksempel i engelsk sammenheng ville snakke mye om friendship. Absolutt. Sant? Så dette her er jo selvfølgelig ikke, altså i våre liv så er jo ting sjelden så veldig enkelt og rettlinjet og kategorisk, men mer sånn at dette helt klart det var en vennskapskultur, og siden disse ikke da kunne gifte seg, disse peppermøy-parene, så var det jo også både
også større frihet til å utforme livet og relasjonene sine på ulike måter. Flere av de hadde flere kjærester samtidig, flere av de drev med seriemonogami, sånn som vi driver på med i dag. Altså det finnes mange ulike former, og mange var venner med sine ekskjærester senere i livet og så videre. Så det finnes alle mulige typer relasjoner, og mange av de bodde i ulike typer kollektive boformer. Tenk alle Frelsesarmé-damene for eksempel, sant? Masse kvinnelige par i Frelsesarméen, sant? Så det finnes mange ulike måter å leve på. Det fantes mange ulike måter å leve på den gangen også. Har du, Hans Christian, vært borte i noen mennsforhold i denne tidlige perioden, som da ikke var de levende som du intervjuet, men som du kunne ha lest om? Fra den tidligere... Ja, fra den tidligere fasen. Nei, egentlig ikke. Det var litt, det var noen par som vi kom borti gjennom denne undersøkelsen fra landsbygda, på en måte, som var tidlig på århundre i hvert fall. Men det var ikke, jeg hadde inntrykk på disse intervjuene jeg gjorde, da, og det var med eldre heterofile menn og kvinner som kunne være i 90-80 år og sånne ting. Og som hadde observert ting i sin egen barndom. Og det som var litt påfallende der, var at det så ikke ut som det kunne være så lett for menn å bo sammen i samme bolig, på en måte, men at det var kanskje naboer man snakket om, på en måte, eller folk som besøkte hverandre, eller var arbeidskollegaer og den type ting. Da. Men ikke akkurat det med å bo sammen, det tror jeg kanskje var vanskeligere i hvert fall på... Ja, slik at det betyr noe at det er noe i kjønnskulturen som hadde andreledes forventninger til menn enn til kvinner? Det vil jeg anta, at det kunne være en mer problematisk ting da, for to menn å bo sammen på. Kan jeg få lov å nevne ett eksempel? Ja. Espen Søbe sin vidunderlige biografi om Johan Scharfenberg, den store psykiateren Johan Scharfenberg. Og han var da enslig hele livet, men hadde forhold til flere menn, og han... Ifølge biografien til Espen Søby så ser det ut fra den at han hadde da et forhold til en mann som senere giftet seg, og Johan Scharfenberg bodde da sammen med denne mannen og hans kone, og etter hvert deres barn, og han ble etter hvert fosterfar for noen av disse barna. Så det er også å si noe om kompleksiteten i muligheten man kan bygge opp. Det ligner veldig for øvrig veldig på den britiske forfatteren Ian Forster, som også hadde et langvarig forhold til en gift mann og hans kone og deres barn. Så, ja. Var det noen kjente menn som var homoseksuelle og som ble kjent og eventuelt straffet for det? Sånn tidlig på 1900-tallet? Ja, du tenker på Ebbe Hersberg. Ja. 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 Ja, Ebbe Hersberg, han var altså professor ved Universitetet i Oslo, hadde vært minister i... var en konservativ politiker og var professor ved Universitetet i Oslo. Når de begynte å gå rykter om hans forhold til gutter og menn fra det lavere sosiale lag, så ble han etter hvert nødt til å gå fra stillingen sin som professor ved Universitetet i Oslo. Og Runa Jorån har skrevet veldig interessante ting om dette, som ligger på Skeivt arkiv blant annet. Men han fikk, etter at han måtte gå fra stillingen sin, så fikk han fortsatt stipender fra Universitetet i Kristiania, så han kunne forske. Og etter 10 år så kom han tilbake igjen som Norges første riksarkivar. Sånn at det var i hvert fall ingen, det var ikke slutten på hans karriere, for å si det sånn. Jeg har selv sett litt på en professor i filosofi, Pontus Wikner, som var en svenske, som kom til Norge og var professor i filosofi en del år, og som hadde fra sin tidlige studietid i Uppsala forhold til andre gutter. De ble beskrevet som vennskapsrelasjoner, og han levet helt skjult, men skrev da sine psykologiske selvbekjennelser, hvor han er en av de første som da liksom skriver om hvordan han forstår sin seksualitet, og han beskriver det som et tre som ikke kunne vokse rett fordi at det sto under en bergnabbe, slik at det ble tvunget til å bøye seg. Og herr Hersberg, han beskrev jo selv som kontrær i sin seksualitet. Og Pontus Wikner selvbekjennelser, den var det da klausul på, den skulle ikke offentliggjøres før 70 år etter hans død, når også hans barn var døde, slik at den kom først på 1970-tallet. Men det er også da en interessant, kan vi si, psykologisk beretning av hvordan det var å
å leve i denne kulturen med en seksualitet som var avvikende, og hvordan det selv var preget av en kristen tro som gjorde at dette var vanskelig å forholde seg til. Så det var den, den tidlige fasen. Men disse, så vidt jeg skjønte, Tone, så var jo disse kvinnene fremskrittskvinner, slik at de hadde jo en status, og det fantes sosiale roller for dem. Og derfor så ble jeg fascinert når du sier at på 1930-tallet så var kulturen endret, slik at de ikke lenger hadde den form for status. Ja, jeg tenker at 30-tallet markerte et stort sånn statusbrudd for denne her formidable, på en måte, kvinnesakskvinnen og fremskrittskvinnen og pedagogen og så videre. Og det betyr ikke at ikke det fortsatte å leve sånne kvinnepar langt utover, men at fordi at denne heteroseksualiteten og på en måte den normale seksualiteten kom sånn i kulturelt søkelys, sånn, så man ble på en måte, sant, det ble reportasjer i ukebladene om liksom, der folk kunne sjekke er jeg normal seksuelt eller ikke, og har jeg nok sex og riktig sex og alle disse tingene, det ble vanligere måter å tenke på. Så jeg tenker at det skjedde noe da på 1930-tallet, men det fortsatte å leve sånne par fremover, og Hans Viggo viser i sin bok at det også var mannspar, så på en måte ble tenkt litt i samme som han kan fortelle mer om. Men til denne doktoravhandlingen min om Peppermø, så intervjuet jeg også eldre kvinner som hadde levd ugift hele livet, sant? Som var sykepleierska, de hadde vært i Speideren. Sant? Igjen, dere vet hvem det snakker om. Og flere av de sa det at dette på en måte hadde aldri vært noe tema før helt i det siste, altså på 1990-tallet. Sant? Sånn at de, og flere av de hadde hatt veninner. Ingen av dem var lesbiske eller var nødvendigvis sånne romantiske venninnepar, men de hadde på en måte levd livene sine som ugifte kvinner, og på en måte hadde hatt det helt greit med det. Men nå følte de at liksom på seniortreffet så var det liksom noen som lurte litt på, og så videre. Sant? Og jeg må fortelle en historie om en av de som hadde hatt en veldig, veldig, veldig god venninne. En veldig nær venninne, og de hadde reist på ferier, de var hverandres nærmeste. Jeg tror ikke det var noe romantisk eller seksuelt der, men de var hverandres personer i livet, på en måte. Og når, de bodde på hver sin kant av landet, og når hun, venninnen på Østlandet, ble veldig syk og skulle dø om ikke så lenge, så ville hun så gjerne komme hjem til damen min i Bergen og bo hos hun. Det var liksom hennes høyeste ønske. Men hun som jeg intervjuet i Bergen da, hun fortalte da intervjuet om dette her, og syntes tydeligvis dette var veldig vanskelig. Nei til dette. For jeg kunne jo ikke det, kunne jeg. Sant? For hvordan skulle, sant? Hvem kan ta vare på hverandre? Hvem kan vise omsorg til hverandre? Jo, det er på en måte de romantiske relasjonene som har forrang. Man kan ikke bare ta en venninne fra Oslo og ta henne hjem og pleie henne på det siste. Sånn, så det var en litt sånn trist historie om det, hvilke relasjoner som teller og hvilke relasjoner som ikke teller. Var det noen der også hvor vennskapet var viktigere enn seksualitet, for eksempel? Ja, det kan nok sikkert ha vært, og ting har sikkert utviklet seg i løpet av livsløpet for noen. Da. Men det ene eksempelet som jeg nevnte her, det med Alfred og Carl, dette parret som jo levde sammen måtte, i over 40 år. Det var jo ungdomsfortellingen dere fikk i stad, dette med hybelen og sånt. Da. Men etter hvert når de ble mer voksne, eller ble i hvert fall sånn, også godt voksen, så flyttet de jo inn i en leilighet sammen med moren og tanten til Alfred. Da. Og hvor de delte en relativt, jeg ser for meg at det var rundt 80 kvadrat leilighet, eller noe, 100 kvadrat kanskje, og hvor da de to ble boende på pikerommet, på en måte. Og i køyesenger, da hadde de køyesenger, og de fortsatte å bo i leiligheten også etter at moren og tanten døde. På en måte, og da husker jeg spurte om jeg ikke gjorde noen forandringer da. Nei, de fortsatte å ha liksom enkel hver sin seng, men de besøkte hverandre i sengene. Da. Men de syntes det ville bli alt for påfallende å ha dobbelt seng, så det ville de ikke. Men noe av poenget er at jeg tenker liksom litt den måten å oppfatte
diskresjon på, tenker jeg. Det er det som jeg prøver å få fram mye gjennom det eksempelet, og så vise at at utad sett så var de kamerater, så var de overfor vennene og sånn, så omtalte man dem som Alf og Carl og sånn, og de var alltid invitert sammen på fester og den type ting, da. Men ja, man hadde en sånn utad sett, altså, så ble de omtalt som kamerater, men alle må jo ha visst det. Det er det så, alle må jo, også moren og tantene må jo ha visst det, de snakket visst nok aldri om det på den måten, da. Selv om Carl ble bestevenn med tanten til Alf, og selv om de på en måte var veldig nære på mange måter, så ble det aldri snakket eksplisitt om. Og det sa jo Alf til meg, at det var han veldig glad for, at tante eller moren aldri hadde spurt direkte om er dere homofile. Så det er en slags sånn stilletiende godtagelse, da, som ja, snakker ja. Om. Litt sånn Brokeback Mountain, det der, den ja, historien der. Jeg lurte også litt på det. Dere har jo da snakket om mennesker dere har intervjuet eller studert. Hva med litteraturen i Norge på første del av 1900-tallet? Hvordan ble homoseksualitet omtalt, beskrevet der? Har dere vært noe borti det? Jeg er ikke noe ekspert på det, også, men Runa Joroen, som er en veldig flink historiker for skeiv historie, han har blant annet skrevet om Alf Martin Jæger, som bodde oppe i Nord-Norge, og skrev flere romaner der han tematiserer dette her. Og også Sigurd Mathisen, det er skrevet en doktoravhandling om hans forfatterskap. Så det er flere forfattere som tematiserer dette her. Borghild Kranes følelsesforvirring, det er noen av dere som husker den, som var en av de tidlige romanene som tematiserte kvinnelig kjærlighet på den måten. Og fra kvinnesaksmiljøer i Sverige så finnes det enda tidligere romaner fra 1880-1890-tallet som tematiserer denne type romantiske forhold. Og du snakket om myter, Hansvig, og jeg... Altså, sant? Mange snakker om dette her, at homofile skal alltid dø i romaner og på film og så videre. Det er noe som min generasjon av homoer var veldig opptatt av, at de dør alltid på film og i bøker og sånn. Jeg tror ikke nødvendigvis det er helt riktig. Det tror vi må ta en ny runde på og undersøke skikkelig, om det virkelig er sant. Det er veldig spennende, fordi at jeg tenker at også ting som i dag framstår som også veldig, veldig negative beskrivelser av homofil litteratur, da, det kan ha blitt lest annerledes på en måte den gang. Og et eksempel er jo denne boka til Øvre Richter Frick, på en måte, eller Rita Freimann, tror jeg den heter, da, som heter I skyggen av Karl Johan, som kom på 1913-1914, rundt på den tiden, veldig tidlig roman, da, som jeg har lest, og som jeg synes ga et fryktelig negativt og konspirativt bilde av homofile menn, på en måte, som veldig sånn, ja, at de har, det er et frimureri, og de er mektige, og de manipulerer, og den ene er jo gift med hovedpersonen da, i romanen, som er en kvinnelig hovedperson. Den type ting. Men så leste jeg noen av disse brevene som Arne Heli og Øyvind Ekko fikk etter at de skrev «Vi som føler annerledes», den boka, som de hadde samlet i en samling. Og en av disse brevsenderne som hadde lest «Vi som føler annerledes» kom i 1957 for øvrig, da, og skrev at den, i sin ungdom så hadde han lest denne boka av Rita Freimann, og da hadde han måtte vært veldig åpne for han, da. Og fått virkelig skjønt hvem han var når han hadde fått lese den romanen. Så selv ser romaner som vi i dag kanskje vi ser på som veldig, sånn, gir et veldig dystert eller negativt bilde, kan ha vært noen av de lysglimtene som folk trengte for å bygge positivt selvbilde da, i en tidligere periode. Altså, hvem var det nå igjen, Turid? Gerd Brandenberg og to andre skrev en bok på midten av 80-tallet som heter «På spor av den tapte lyst», som handlet om kvinners kjærlighet i litteraturen. Og de har en sånn, altså de finner frem til masse spennende, men de har også en veldig sånn indignert tone, fordi at de synes at ingen på en måte frigjorte nok og liksom snakker om lesbiskhet, sånn som de i lesbisk bevegelse ville snakket om lesbiskhet. Men det også tenker jeg at ja, en må på en måte gå tilbake igjen til konteksten og se på det. Minda Ram, som var en av disse her kvinnesakskvinnene, eller ja, fra dette her miljøet i Kristiania på 1890-tallet, hun skrev en roman med lesbisk sex, altså der det blir tematisert. Og hun kjente på en måte, hun var hetero selv, men hun kjente mange av disse kvinneparene. Så altså, det kan finnes absolutt spor der, Halvor, som helt sikkert bør utforskes nærmere. Ja, sett i gang og les.
det var interessant du nevnte at den ene studien din var jo basert på menn som ikke var fra Oslo, men fra mindre byer og bygdemiljøer. Ser du noen forskjell mellom hva de beskriver, hva slags type relasjoner og spørsmål om åpenhet og sånt fra den Oslo-studien og da dette fra liksom, utkant-Norge? Ja, mye av den informasjonen jeg har på en måte fra bygde-Norge, den er basert på intervjuer med eldre heterofile kvinner og menn på en måte. Og noen intervjuer også med eldre homofile menn som har levd på bygda, men det er mye en sånn indirekte blikk på dem, så det blir kanskje litt annerledes kildemateriale. Men jeg synes jo mye av det samme går igjen, dette, særlig dette med diskresjonskulturen og dette med at man utad sett kunne være to kamerater, på en måte, eller to naboer, eller to arbeidskamerater, men at alle egentlig visste det, på en måte, og at det ble om ikke det ble snakket åpent om, så ble det kanskje visket om og sånn, og folk hadde kunnskap om det, men at det ikke ble skandalisert nødvendigvis, eller i hvert fall mange av disse mennene levde jo lange og gode liv, på en måte, i bygdesamfunnet, selv om alle må ha visst det, på en måte, i bygda. Ja. Men så kommer altså da overgangen til 60- og 70-tallet, hvor det kulminerer, eller i hvert fall det begynner sterkt med 1972. Hva er det som skjer som gjør at denne utviklingen kommer da? Hvis vi tenker på at det ikke bare nødvendigvis har med enkeltpersoner å gjøre, vi må jo snakke litt om Kim Friele selvfølgelig, men er det også noe bredere kulturelle og sosiale endringer som skjer i den perioden som kan gjøre det forståelig at man går over fra en type fase til en annen type? Ja, det er jo en internasjonal trend på en måte som går igjen i Europa på en måte, og i USA særlig da, på en måte, og man snakker om Stonewall-opprøret på en måte i 1969, som jo var et vendepunkt, eller ble sett på som et vendepunkt i skjev historie på en måte i USA. Og en som heter Mark Stein, en amerikansk historiker som har skrevet om dette da, på en måte ganske nylig, han sier det at det var veldig påfallende at de nye aktivistene som tok over, på en måte, som ble aktive på etter Stonewall, at de la veldig vekt på at nå, år null er nå, på en måte, vi som begynner dette, Stonewall-opprøret var det første opprøret som hadde vært, eller det første som hadde vært motstandshandlingen som hadde vært gjort da, på en måte mot undertrykkelsen, normer og den type ting da, mens alt det som hadde vært gjort før, på en måte, det fantes jo en organisasjon helt tilbake til 1950, også i USA, dette Matter Gene Society, og det var ganske mye aktivitet på en måte der også, men den ble veldig sånn fratatt verdighet på en måte av aktivistene på begynnelsen av 70-tallet, og på grunn av at det hadde vært en diskret motstandskamp, på en måte, og det hadde skjedd mye på samme måte som i Norge, da, med talspersoner på en måte, utad, og også fordi at det var relativt få medlemmer og den type ting. Altså, ja, men tror du hvis jeg utfordrer deg nå som kulturhistoriker, ikke bare som homohistoriker, hva vil du si om perioden 60-70-tallet? Jeg vil si først at vi har jo nesten ikke forskning på dette her. Hans-Viggo har skrevet om 50-tallet og begynnelsen på 60-tallet, men vi har altså ingen som har forsket på den norske homobevegelsen. Ikke det er helt forferdelig, og det må vi få rettet på, men sant, så vi har på en måte ikke helt faktagrunnlaget her. Sant? Vi har mange historier, men noen må på en måte forske på det rett og slett og sette det i sammenheng. Men når det er sagt, den internasjonale homobevegelsen, andre bevegelser i perioden, borgerrettsbevegelsen, altså, sant, denne type ting var med å bevege samfunnet på mange måter. Jeg tror det var viktig, og disse bevegelsene og de nye generasjonene som var aktive der, var generelt tenkte annerledes om kjærlighet og sex enn de tidligere generasjonene som hadde gjort. Så det som også ble fjernet i 1972, det er jo, som dere vet, konkubinatsparagrafen. Det var også ulovlig å være heteroseksuell samboer frem til 1972. Sant? Sånn at jeg tror det henger ganske tett sammen, at her var det nye generasjoner som hadde andre seksualnormer enn de tidligere generasjonene. Jeg tror ikke det er tilfeldig, eller det er definitivt ikke tilfeldig at disse tingene blir fjernet samtidig. Så det tror jeg er kjempeviktig. Og disse nye formene, altså disse
nye tanken om ekteskapet da, og kjærlighetsrelasjonene, det var på en måte, sant, det var ikke de gamle patriarkalske ekteskapene der man skulle være sammen til døden og mannen som overhode i familien. Og så. De nye likeverdige relasjonene som man ønsket seg på 1970-tallet, det var også vanskeligere å på en måte avvise homofile forhold da, sant? Fordi at de også var jo kjærlige og gode personer som ville være sammen og så videre. Så det var vanskeligere å avvise det da. Og så tror jeg også de nordiske velferdsstatene er viktige i forhold til mye av dette som skjedde her. Og den norske homokampen har jo i veldig stor grad vært en lobbybevegelse. Sant? Så mange av gjennomslagene man fikk skjedde gjennom lobbyvirksomhet. Ikke gateaktivisme. Og det tenker jeg henger sammen med formen på de nordiske velferdsstatene og på en måte åpenheten de hadde for å inkludere stadig nye grupper. Anfinn Andersen som sitter der, han har skrevet veldig interessante ting om det. Her er det mange som har bidratt med interessante, viktige ting. Det siste jeg tror jeg ville da nevne, er jo noe som altså da Støre sa i Kim Frieles begravelse, om at det, den kampen hun hadde ført for homofiles rettigheter, fremstod jo nå i etterhånd som en kamp for menneskerettigheter for alle. Ikke sant? Slik at det er også noe av dette med menneskerettighetsbevegelsen, eller innflytelsen av menneskerettigheter i politikken, og også minoritetsrettigheter, for vi får jo også da sånn samers urfolksrettigheter, ikke sant? Slik at det er veldig mange ting som virker sammen. Men kanskje vi skulle spørre litt om hvordan dere da ser på Kim Frieles betydning og hva hun gjorde. Hvordan, og så er det et temposkifte som er noe mer enn bare en, at det dukker opp en person. Åpenbart et temposkifte, og det var jo også en annen, at forbundet fikk en åpen talsperson på en måte, som sto åpent fram overfor myndighetene. På en måte. Så det var jo en ny ting som skjedde på, en måte, på slutten av 60-tallet. Det var 1966 hun kom inn. Og hun var vel i starten litt igjen kanskje i den diskusjonskulturen, men så etter hvert da, så ble mer og mer opptatt av å være en åpen og bruke media, på en måte bruke offentligheten på en helt annen måte enn det de tidligere lederne hadde gjort da. Og også en veldig sånn karismatisk leder, at hun fikk en veldig sånn karismatisk og sterk lederskikkelse. Så det tenker jeg var sentralt, men det ble også veldig viktig for henne da, å kontrastere seg mot det som hadde vært før. Og i nettopp denne boka, som, fra undertrykkelse til opprør, så er det jo veldig mye plass der som brukes på hva skal jeg si, ta fra prestisjen til det som hadde vært hva skal jeg si, både den hverdagslige motstandshandlingene på en måte tidligere, men også den tidlige fasen av homobevegelsen. Blant annet om man omtalte dette med maskert homofili og den type ting. Da. Sånn at det var veldig mye et ønske om å vise at nå starter vi fra begynnelsen. På en måte. Hvordan ville du se, for du som også kjenner til henne fra Skeivt arkiv, og det materialet som ligger der? Jeg tenker jo at Kim Friele er en ganske sånn unik person, og Norge var veldig heldig med hun som person. Sant? Sånn at noe var på en måte hun var på en måte perfekt person til riktig rett mann på rett plass til riktig tid. Kanskje kvinne? Ja, kvinne. sant? Og så tenker jeg at tiden opplagt var mer moden da, og så var hun en fantastisk lobbyist. Altså hun hadde noen fantastiske evner og gaver som lobbyist, og så fikk hun jo og enormt mange nye generasjoner med seg. Det sitter jo flere i salen her som begynte å bli aktiv på 1970-tallet, så det var jo en enorm vitalitet som kom inn på 1970-tallet i mange av de politiske bevegelsene i Norge. Sant? Dette var jo et politisk tiår med en enorm kraft og vitalitet fra de nye generasjonene som begynte å studere på universitetene i denne perioden her. Sånn at
jeg tenker at Kim var en spesiell person, og vi ser nå blir det skrevet litt om Skandinavia og sånn. Hun har også hatt en finger med i spillet mange steder, ikke bare i Norge, men også i Sverige og Danmark. Men hun var også på en måte, fikk være med på den nye tiden der både politikere og samfunnet for øvrig åpnet seg opp, var moden for dette her, og så fikk hun med seg disse generasjonene som brakte all denne livskraften inn i bevegelsen. Ja, du snakker jo om mange som har vært med her, både fra tidlig og til de siste årene. Jeg tror vi åpner for kommentarer og spørsmål og innfall fra dere som hittil har hørt på. Da har vi en mikrofon her som dere kan få. Jeg vil veldig gjerne høre deres synspunkter på dette, for dere kan svare ned like godt som oss. Der har vi en. Ja, jeg heter Leif Parelli. Bare kanskje følge opp litt grann det som Tone snakket om nå helt på slutten, om Kim som rette person til rett tid og så videre, som jeg for så vidt er helt enig i. Men uten å være noe kritisk til henne, så må vi også kunne si at Kim har vært veldig effektiv i å promotere sin versjon av historien. Og det synes jeg er litt viktig når for eksempel du, Hans-Viggo, snakker om at historiefremstillingen kanskje er blitt litt unyansert på at det er liksom et før og etter Stonewall, det er et før og etter paragraf 213 og så videre. At den tidlige homobevegelsen, den har på en måte gått litt i glemmeboka, blant annet fordi den versjonen som Kim har fortalt på en måte tar nesten litt utgangspunkt i henne. Altså, jeg kunne referere fra møtet hvor det er et sammenstøt mellom henne og Arne Heli, som var jo en av de som nettopp var generasjonen før, og som Kim med sine store oratoriske evner liksom bare feide fullstendig av banen. Så han var da helt knust etter det. Og der tror jeg at det kanskje ligger noe i at etter hvert som vi får tingene litt mer på avstand og sånn, så vil kanskje også tiden være moden for en litt mer sånn nyansert fremstilling av den tidlige perioden der. Skal vi se, det var en endt ved siden av deg. Jeg heter Turid Eikvam. Jeg var veldig opptatt av det som Hans er inne på. Det med at liksom fortiden før Kim ble fortid og latterliggjort. Og nå sitter jo Vigdis Bunkholt her, som var i den perioden som kanskje ble latterliggjort. Jeg vet ikke om du tør å si noe om det, Vigdis, hva du har følt. Fordi at jeg kjente jo derimot Mack. Han var en av de første. Og han var jo dypt såret over Kims behandling av han. Og sammen med Arne Heli. Sånn at det er jo veldig synd. Så noen bør lage en historie om den perioden også. Og vise frem det. Så jeg utfordrer litt sånn Vigdis til å si, følte du at din periode og det du gjorde ble devaluert? Følte du det devaluert? Ja, takk for at du nevner det, Turi. Ja, jeg må si at jeg på et vis har gjort et lite prosjekt å prøve å trekke frem de årene hvor jeg var med, og de årene før, da derimot Mack, Arne Heli og så videre drev med sitt arbeid, og som på en måte ble, det er nesten generelt blitt litt latterliggjort, fordi dette hemmeligholdet den gangen, det preget jo hele forbundet. Alt som skjedde måtte skjules, og når jeg snakker med de yngre i dag om det, så synes de det er komisk. De synes nærmest det er litt komisk å høre om dette med at vi skulle ha nærmest brukernavn og passord for å komme inn på møtene. Så jeg synes nok som deg, Turi, at det er litt latterliggjøring av den første tiden, fordi den er så fryktelig annerledes, og fordi den er preget av nettopp dette med å holde ting hemmelig og skulle anbefales for å bli medlem av forbundet, og så videre. Så jeg synes det er veldig viktig
Og jeg kunne ønske at noen gjorde noe mer systematisk ut av det arbeidet som ble gjort da forbundet ble stiftet og arbeidet tok til. Det kunne jeg ønske meg veldig, at det ble tatt seriøst. Mer seriøst opp enn det har vært tid til, for nå går anekdotene og hemmeligholdet, og så fniser de unge, og så synes de vi var veldig rare. Tone? Ja, det er jeg helt enig i. Og samtidig som det, heldigvis har de gjort noe på det. Og Hans-Viggo har også skrevet to veldig viktige og grundige kapitler om dette. Altså jeg er litt overrasket over for eksempel at Blikk eller sånn ikke leser disse kapitlene som Hans-Viggo har skrevet. For da står det veldig mye om dette. Og også i Danmark så holder nå Peter Edelberg, historiker, på å skrive om den skandinaviske bevegelsen. Og han skriver også grundig om den norske bevegelsen og kontakten derimellom i de første 10 årene. Og homobevegelsen, andre sosiale bevegelser, er jo preget av konflikter helt fra den tidlige perioden og fremover på 1970- og 1980-tallet. Så det er også ting som må komme frem. Og Kim Friele, som har vært nevnt her, hadde jo en sentral posisjon i flere av de konfliktene som kom utover på 1970- og 1980-tallet. Og så vil jeg også bare nevne dette her som du sier, Vigdis Bunkholt, om dette med åpenhet. For det ble jo på en måte et sånt mantra fra 1970-tallet og fremover. Sant? Alle vi som har vært med etter det, det ligger jo liksom i ryggmargen vår på dette med åpenhet, hvor viktig det er. Men som Hans-Viggo Kristiansen sin forskning blant annet viser, så er jo det på en måte en helt ny måte å tenke på. Sant? Altså det var ikke det som var avgjørende om folk hadde kunnet leve gode liv. Åpenhet var rett og slett ikke tema, sant? Men det har blitt så veldig tema med stor T etterpå. Sant? Så derfor så tolker man historien i lys av sin egen tid, sant? Som selvfølgelig blir helt feil. Jeg heter Åsa Andreasen, og jeg kjente Kim Friele. Og Kim har jo i en av sine bøker outet, som vi kalte det, når du da oppgir navnet til noen som egentlig har vært hemmelige medlemmer. Hun var ganske rasende på de som ikke ville hoppe når hun sa hopp, akkurat da, hvis man hadde en personlig begrunnelse for å ikke gå ut og skrive under på noe som skulle videre, så var man feig. Jeg forstår det, men det er også en side av det hele. Det andre jeg ville ta opp var at når vi snakker om paragraf 2.13, så glemmer vi ofte å snakke om den psykiatriske diagnosen, som ikke ble opphevet før flere år etterpå. Og hva betyr det? Jo, den psykiatriske diagnosen skilte ikke mellom menn og kvinner. Den rammet også kvinner. Og når du for eksempel skulle fylle ut helseskjema for Statens pensjonskasse, og hvis du ikke da skrev at du hadde en psykiatrisk diagnose, så løy du og kunne risikere å miste medlemskap i Statens pensjonskasse. Det er et av de temaene som ikke har blitt sagt noen ting nå. Takk. Det kunne Morten Selle, som sitter her, fortelle oss om. Så det ville være fint hvis du ville det etterpå. Men nå var det Hans-Viggo. Ja, hvis det ikke er noen andre spørsmål. Fordi jeg synes det er veldig viktige ting som kommer frem her, og også dette om psykiatrien. Og, men jeg tenker litt på dette med den konteksten som var rundt, eller den historiske konteksten rundt opprettelsen av formen 1948 også, måte, hvordan det var når man startet. Og jeg har tenkt litt på det etterpå. Jeg kom på det, jeg gjorde et intervju en gang med to eldre menn da, som hadde, vi snakket om et sånn fotoalbum som de hadde og som de ville at jeg skulle oppbevare, og så snakket de om at ja, da kan jeg få det inn i arkivet, et arkiv da, men nei, det ville de ikke, for tenk om det kommer en ny krig, tenk om det blir krig en gang til. Så jeg tror også at dette med jeg tenker på 1950, det var 5 år etter den tyske okkupasjonen avsluttet, så jeg tror kanskje man tenkte også litt forbundet som en form for motstandsbevegelse, litt etter analogi etter motstandsbevegelsen, på en måte, at det var det å opprettholde taushet og bruke koder og den type ting, at det var som den modellen man hadde når man skulle opprette den type organisasjon. Da. Og at sånn som Rigdi sier her, så er det vanskelig for unge folk i dag helt å forstå den settingen, på en måte, hvordan det egentlig var da, rundt det.
Men dette med homofile og krigen, det henger jo også sammen med holocaust og forfølgelsen av homofile, særlig da i Tyskland. Det var jo ikke så mye av det i Norge. Men det er jo en av grunnene til at HL-senteret inkluderer også homofile i markeringen av holocaustdagen. Morten, har du lyst til å si litt om dette med psykiatrien? Ja. Ja, Morten Sellete er psykiater og ble nevnt i talen din, Turi, for noen dager siden, og satt stor pris på det. Det er jo riktig da, i 77 så ble det ble ikke noe vedtatt, men Norsk Psykiatrisk Forening anbefalte Sosialdepartementet om at man ikke lenger skulle bruke diagnosen homoseksualitet. Og dermed så ble den sluttet man å bruke den, men det var jo først noen år senere at den rent formelt sett ble tatt vekk, helt vekk. Og det var jo Astrid Nykleby Heiberg og Helge Wold som var de to psykiaterne som var veldig aktive i 77 for å få dette til. Men fortsatt i alle lærebøker, i norske psykiatriske lærebøker i årene etter, så ble jo homoseksualitet omtalt på nok så, skal vi si, negativ måte og omtalt som en type patologi. Det medførte blant annet at i mange år så var det umulig å bli psykoanalytiker i Norge hvis man i sin egen analyse fortalte om sine homoseksuelle tendenser, fantasier, følelser og så videre. Og en egen analyse, da skal man jo nettopp fortelle om alt slikt, så dermed så hindret man jo seg selv i å bli psykoanalytiker hvis man gjorde det. Så som på begynnelsen av 2000-tallet så var vi noen unge lovende psykiatere den gang som startet et arbeid blant annet mot Norsk Psykoanalytisk Forening og fikk dem til å gå litt i seg selv. Og til slutt så tok de noen interne runder og kom frem til at homoseksualitet ikke skulle være et hinder for å bli psykoanalytiker. Så det var liksom en kamp vi på en måte vant da i 2000-tallet, på begynnelsen av 2000-tallet. Og på 2000-tallet så kom jo da det som vi også har sett nå de siste årene, dette med reorienteringsterapi, konverteringsterapi, at man skulle behandle homoseksualitet. Det kom jo fra USA, og da var det Reidar Kjær og meg og noen andre som tok dette opp i Norsk Psykiatrisk Forening om at vi mente at dette var faglig helt uforsvarlig, og også faglig etisk galt. Da er det forbløffet oss litt, altså dette i 2000, at vi da måtte faktisk få Norsk Psykiatrisk Forening til å arbeide med dette i to år. Altså det ble tatt opp på årsmøte i Norsk Psykiatrisk Forening først en gang, hvor vi hadde da foreslått at Norsk Psykiatrisk Forening skulle komme med en offentlig uttalelse og slå fast at dette var faglig uforsvarlig og moralsk galt. Det ble møtt med mye motbør blant de eldre kollegaene våre i Norsk Psykiatrisk Forening som reagerte sterkt på dette. Så da, kanskje vi var litt inspirert av Kim Friele, men vi tok en liten aktivistrolle og mobiliserte våre yngre kollegaer til neste års årsmøte. Og da gikk dette helt greit igjennom. Men litt forbløffende at vi måtte bruke to år på det i år 2000. Takk. Da har vi jo fått en del innspill. Er det flere innspill i salen som har historier eller spørsmål eller utdypinger til tematikken? For nå har vi jo vært litt inne på hvordan det fra å komme inn er blitt å komme ut, som har vært modellen, den sosiale modellen for de siste årene, og hvordan det da henger sammen med, skal vi si, den aktivisme på mange retninger og bevegelser i Norge, slik at dette er ikke bare personlige motsetninger, tror jeg, men det er også strukturelle endringer i alt den type aktivisme og frivillighetsarbeid faktisk over hele verden. Har Tone Hans-Christian noen
oppmuntrende sluttbemerkninger til oss. Litt hva dere ønsker om hva som skal bli tatt tak i. Dere har jo vært noe inne på det, men dette er en måte å sette et sånt punktum med utropstegn etter. Ja, jeg vet ikke, jeg nevnte jo en del ting tidligere på en måte som jeg tenker ikke bør ses på, og jeg synes jo særlig bare det som kommer fram her, at det som nå står veldig for tur, det er jo å se særlig på den historien som har vært også videre på 70- og 80- og 90- og 2000-tallet. Det begynner jo å bli noen år som trengs å dekke, så det er fortsatt lite, veldig lite som er gjort på den nyere delen, da. Men jeg tenker også at mye når det gjelder historien tilbake igjen, og jeg synes jo også særlig å se på dette med kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, og hvordan det har vært på en måte, også innenfor for homobevegelsen og skjevbevegelsen, på en måte, men i samfunnet generelt. Da. Jeg synes jo kanskje det er også noe av det som trengs veldig fokus på nå, og FRI har jo, synes jeg, jo har tatt veldig godt tak på en måte, i det politiske, der, men også sånn, i det historiske, så mener jeg at det vil være noe som er absolutte områder som det trengs mer historisk forskning på. Da. Og selvfølgelig det som er som, kjepphesten min også, dette med å få et mer romslig syn på, en måte, på 50-tallshistorien og det som skjedde på en måte, i etterkrigstiden. Og mer allsidig syn på det. Mm. Tone? Ja, altså det er liksom to ting. Altså det ene er at sant? Norge, lenge var det tabu å skulle forske på skjev historie i det hele tatt, av de historiske grunnene som vi alle kjenner. Og så plutselig ble Norge liksom det mest homotolerante landet i verden. Men i det mellomrommet så fikk vi, altså, vi manglet den kunnskapen. Sant? Så forskning på skjev historie hadde nesten ikke vært i det hele tatt. Vi er blant en liten håndfull som har holdt på med dette her. Og jeg synes det har vært, helt ærlig, veldig tungt å få gjennomslag i akademia, for dette er et fagfelt. Sant? Det er liksom noen sånne identitetsgreier som hører hjemme i studentorganisasjoner, men det å få på plass som et skikkelig fagfelt, det har vært tungt. Men Historisk tidsskrift kom med temanummer om skjev historie i fjor. Tidsskrift for museumsforskning kommer med temanummer om skjev historie i år. Nasjonalbiblioteket kommer med en stor antologi om skjev lokal historie nå i juni, og vi har mange studenter som er interessert i dette, så det begynner å komme mange masteroppgaver. Og jeg har fått et større prosjekt fra Forskningsrådet, og vi håper å få på plass, vi håper dere må krysse alle fingre ut her for at vi får finansiering på plass for en skikkelig forskningsbasert bok om den norske homobevegelsens historie. Sånn, det er ting som skjer, men det er på en måte i startgruppen. Så jeg er sikker på at vi kommer til å få enormt masse spennende historier, både om langt tilbake igjen i tid. Sånn, vi har en, Ola Teiga har skrevet om en rettssak fra 1688, kjempespennende historisk tidsskrift. Og vi kommer til å få om hele 70-, 80-, 90-tallet og fremover til i dag. Så det er liksom, vi må dekke dette hullet i den norske kulturhistorien av opplagte grunner. Men en av grunnene til at jeg synes historie er viktig, det er jo også dette her med at det relativiserer våre egne forståelser, vår egen samtid. Man har tenkt helt annerledes om disse tingene bakover i tid. Det finnes mange ulike modeller, og man kommer til å tenke helt annerledes om dette fremover i tid. Så det synes jeg er noe av det spennende med historien, at det på en måte forstyrrer og problematiserer og kompliserer historien, som jeg liker. Ja, og da tror jeg at jeg vil si takk til HL-senteret ved Guri, som har satt i gang denne samtalen her, som er da en viktig samtale som må føres videre. Og jeg håper da at Turid Eikhav, hun gjorde i mange ti år, samlet jo til seminarer folk som jobbet med homohistorie, veldig verdifullt, at noen vil ta opp det og lage seminarer som kan videreføre denne samtalen vi har hatt i dag. Så takk både til Tone og Hans-Viggo, og til alle dere som har bidratt ved å være her og fortelle deler av historien. Og så ut i solen. Takk. Tusen takk til dere alle tre. Vi har valgt ut en liten bokhilsen til dere, Jack Fairweathers bok, Den frivillige, som er holocaust-relatert og nylig utkommet. Takk for at dere tok veien langveis fra og nær. Bare til slutt så minner vi om hva som skjer fremover.
1. mai er neste søndag om en uke, og så da er det ingen arrangementer her, men senteret er åpent, utstillingen er åpne. På, om 14 dager, den 8. mai, så er det 2 arrangementer. Et for voksne og barn, det er høytlesning av Karis krig, og etterpå en samtale med barn om krig og flykt. Det er klokken 11.30, og så klokken 14 er det Synne Korell som snakker om innovasjon og frigjøring, 9. april og 8. mai som middager fra 1945 til 1995. Vi håper dere er med på det, og følger med på HL-senterets hjemmesider om kommende arrangementer. Takk for at dere kom.